når det nå er skoleferie, skal mange ut og reise. I morgen er den store utreisedagen fra norske flyplasser. Aller flest skal reise fra Gardermoen, nær 92 000, og i tillegg skal rundt 47 000 reise fra flyplassene i Bergen, Stavanger og Trondheim. Men utfordringene står i kø på flyplasser rundt om i Europa i sommer. Nordic 1495 in 070 at 8 knots. Fra flytårnet følger flygelederne på Gardermoen flytrafikken med et skarpt blikk. Ja, du, her ser vi jo live flight radar. Du ser jo mengden av fly, at det er ganske travelt i dette luftrommet. Det er jo som motorveier i lufta. Du kan ikke fly akkurat hvor du vil og når du vil. Det er flygelederne våre som passer på dette til enhver tid. Og det er jo sårbart hvis vi skulle få en, for eksempel en streik. Oslo Lufthavn har forberedt seg godt før sommertrafikken, men utfordringene står i kø for de reisende ute i Europa. Ja, det er meldt om noe streikefare, for eksempel i Frankrike og i England. Og i tillegg så er det fortsatt noen steder som de melder om bemanningsproblemer. Så hvis du kommer forsinket fra Frankrike, så vil du jo komme forsinket hit. Og det flyet som du kommer med, det skal jo videre til et annet sted, så det vil jo dra på seg forsinkelse i sin ferd videre med nye passasjerer. I morgen er det en av de største utfartsdagene i sommer. Rundt 140 000 reisende i Oslo, Bergen, Stavanger og Trondheim. Tenker dere på hva som ligger i bagasjen og hva dere tar med i håndbagasjen? Vi gjør jo det. Alltid en litt sånn safe ting her, altså at man har ting hvis bagasjen blir vekket, så har man med på en måte en del verdifulle ting i på en måte PC-baggen da. Jeg har alltid med meg typ ekstra med undertøy og et kort skift, liksom noe bare sånn hvis det plutselig, ja hvis jeg mister den. Og vi har jo mistet den noen ganger også, så det er jo på en måte av erfaring. I fjor sommer ble mye bagasje forsinket eller forsvant på feriereisen til folk, så hva du putter i kofferten din og hva du tar med inn i flyet er lurt å tenke på. Ta alt som er viktig, det vil si nøkler, medisiner og dokumenter, i håndbagasjen eller på deg. Det er ikke sikkert kofferten kommer med samme fly som deg.